Ja, hei Lars. Hei, Jan. Hei, hei. Ja. Vi skal snakke om store ting, vi. Ja, det er alltid litt vanskelig det. Ja, det er det. Det er, det er i hvert fall vanskelig å komme i gang når man skal snakke om store ting. Men vi er ganske flinke til å komme fort inn på store ting da. Ja, ja. Vi har jo de små gledene som de gamle snakker om, og så har man også de store gledene som... Ja, er det ungdommen snakker om? De store gledene? Jeg vet ikke. Og hva er forskjellen? Snakker de i det hele tatt om det? Nei, det er det. De gjør det. Jeg tror de bare, akkurat, jeg tror de bare lever det. Ja. Ja, mennesket skaper sin egen historie, men ikke under forhold det selv har valgt, sier Karl Marx, og det skriver du i den lille boka. Den lille boka om livet, som vi også kaller denne podden, som er en hjelp til selvhjelpspodd. Ja og nei. Det er jo ikke noe sånn. Altså, i denne boken så er det jo ikke noe oppskrifter. Hvis du gjør det og det og det, så blir du lykkelig. Og hvis du gjør det og det og det, så blir du rik. Og hvis du gjør det og det og det, så får du masse sex, for eksempel. Dessverre. Men jeg prøver å si noe om mulighetene for å få et godt liv. Og bli kanskje litt lykkeligere enn ellers. Ja. Og Ark bokhandel har i hvert fall sortert den under selvhjelpsbøker. Men den er jo og så tar den jo for seg livsepoker og aller først 15 til 20 år og så er den vel det beste vil jo være å lese kapitlet sitt når du er i den tiden i livet, har jeg i hvert fall følt når jeg har lest, fordi jeg har tenkt at dette kapitlet burde jeg ha lest når jeg var 15 til 20, og ikke når jeg var 54. Nei, for boken, den lille boken om livet har jo forskjellige kapitler, altså 15 til 20, 20 til 30, og så videre, og så videre, og så videre. Men aller først så er det jo det her med mennesker da, som skaper sin egen historie, som det heter seg, men ikke under forhold det selv har valgt. Og i verden ligger det jo, og det ligger jo selvfølgelig det at du velger ikke hvor du fødes, av hvem og i hvilken tid. Og det ligger også enkeltmenneskets mulighet, men også tragedie. Er du heldig, så er det helt topp, for å si det sånn sett, med flotte foreldre som gir deg masse kjærlighet og kunnskap. Og er du uheldig, så er det jo dessverre det stikk motsatte. Og så urettferdigheten skapes jo fra det første øyeblikk, fra når det kommer ut bokstavelig talt av moren din da. Så kommer utfordringene, ikke minst for de som da ikke er heldige. Og så må jeg jo da skyte inn at det for meg er en viktig lærdom i ettertid at noen skulle ha fortalt meg når jeg var bevisst en eller annen gang at Jan, nå må du passe på å styre ditt eget liv og ikke la andre ta kontrollen, fordi straks du setter deg i baksetet så tar andre kontrollen. Riktig. Og da har man jo ikke noe valg selv lenger. Og det er jo det som er å være barn og være ung, at noen andre forteller deg hva livet er for noe. Ikke sant? Men når du er rundt sånn, kanskje 15, 16, 17 år, du blir tenåring, når du etter hvert skal flytte ut, vel, så må du selv finne ut av hva ditt liv skal være for noen ting. Men igjen er det jo at noen er heldige, og for de vidunderligste eventyr på veien gjennom barndom og ungdomstid av foreldre, mens andre har dessverre opplevd en stor tragedie. Og det er det som er problemet med livet, fordi, ofte så snakker man jo om livets generøsitet, hvor vakkert det er, og hvor mange muligheter man har, og så videre, og så videre. Men like interessant, Jan, synes jo jeg livets smålighet er, ikke sant? Livets smålighet? Ja, det at de ikke vil gi deg det du vil ha. For eksempel at jeg gikk jo gjennom alle mine tenår, hva heter det, tenår? Tenår, ja. Alle dine tenår. Jeg har aldri hørt noen har sagt på den måten. Alle mine tenår, alle tenårene mine. Jeg gikk jo
for eksempel uten å finne meg en kjæreste. Og for meg var jo det utrolig trist. Og husker jeg første gang jeg forelsket meg, da jeg var 19, altså da jeg forelsket meg voldsomt, da, for å si det på en sånn, at den store love affair, det var selvfølgelig ulykkelig kjærlighet. Ja, altså i noen som ikke gjengjeldte da. Han var ikke interessert i meg, ikke i det hele tatt. Dessverre. Men var du, altså han, ikke sant? Ja. Som homse, var du åpen og fri den gangen? Ja, ja. Og så det var ikke det yes som lagde... Yes and no. Nei, jeg var åpen på dette her. Fordi det må jo også, altså for min egen del, så la jo det en stor demper på det å klare å finne sex og kjærlighet. Ja da, til en viss grad, men samtidig, jeg var jo praktisk anlagt. Sex er sex, så når jeg da ikke fikk han, så ble jeg sammen med den peneste jenta på skolen, og jeg ble da sammen med den nest peneste jenta på skolen. Så vel, altså, ikke sant? Friksjon er friksjon. Ja, hva er det? Det er jo den der, ja, du siterer til han berømte sexologen, hva heter han for noe igjen, han norske... Og er det et sitat fra en sexolog? Ja. Tore Langfeldt, kanskje? Nei, ikke han eldre enn han er død nå. Han har visst nok sagt, vi klarer ikke å komme på navnet her og nå, men god sex er ikke noe annet enn sex og... Grünfeldt. Nei, ja, Grünfeldt, Bertolt Grünfeldt. God sex er ikke noe annet enn friksjon og fantasi. Ja, akkurat. Ja, altså, god sex er ikke noe annet enn friksjon og fantasi, visst nok. Men hvor var vi? Jo, vi var det her med livets smålighet. Fordi for eksempel jeg tenkte sånn, hvorfor får ikke jeg kjæreste? Altså, ikke sant? Altså, hvorfor får hun kjæreste, eller hvorfor får han kjæreste, eller hvorfor får ikke jeg, og i det her ligger det jo, det er klart at det er noe med, det har selvfølgelig noe med hvem du er, og alt det der, om du altså sliter med legningen din, hvis du er homofil, eller lesbisk, ja, det heter det nå, ikke sant? Ja. Jo, ja, det er det. jeg tror det. Ja, ikke trampe for noen her. Nei. Altså, eller hva det nå er for noe, ikke sant? Heterofil, eller hva det er. Altså, det er klart at ting kan ligge i veien, og det kan, også ofte går det jo på at man er for beskjeden. At man ikke tør. Men handler det ikke om egen trygghet litt grann da? Altså hvis du er utrygg, og hvis du ikke er selvsikker nok og bestemt nok, så er du usexy. Ja, fordi, og det er et veldig viktig poeng, fordi hvis det er ett råd jeg skal gi til alle mennesker på hele jordkloden, for den saks skyld i universet, det er kanskje noen som hører på oss, eller ser på dette i universet rundt, det er bli mer tydelig. Fordi utydelighet, som du var inne på nå, utydelighet er usexy. Og ofte så handler det om, det er veldig interessant når det gjelder med det å både få seg sex eller få en kjæreste. Man tror at da må jeg være pen, ikke sant, og sexy og tralalala. Nei, det er også som oftest ikke det. Det er ikke ofte det handler om. Det handler om, som sier meg, være en liten trygg på seg selv, men være tydelig. Rett og slett. Det er det. Og det er det som er så vidunderlig. Det er jo i alle ting du skal oppnå. Du får ikke jobb. Jeg har jo selv opplevd hvor vanskelig det er å få jobb når jeg ikke er tydelig nok. Når jeg ikke, noen ganger så tenker jeg at det der gamle fake it till you make it. Fordi noen ganger så tror jeg du må heller være falsk tydelig for å oppnå noe, og så får man ta det, og så får man karre seg inn etter hvert. Jeg husker i min første jobb som var i radio, da så jeg at mine kolleger fikk lønnsforhøyelser, og jeg følte meg akterutseilt, og så gikk det 2-3 år eller noe sånt, og så til slutt så gikk jeg inn til sjefen min og sa at jeg skulle gjerne hatt lønnsforhøyelse. Jeg synes det har jeg ventet på. Vær så god. Og så fikk jeg en han eller hun, var det han? Ja, det var en han. Han hadde ventet eller en hen. Eller en hen, ja, hen muligens. Altså, hen hadde ventet på at du skulle komme og si fra, at du skulle ha lønnsforhøyelse. Og det var det viktige da. Det var jo at jeg skulle være tydelig, og da ble jeg premiert.
Og inntil han var det da ikke hørte noe fra meg, så var det jo ikke nødvendig å gi meg noe penger. Nei, selvfølgelig han skulle spare penger. Eller hen da. Nei, det var han. Kanskje han hen i dag. Jo, men det kan jo være at han hen i dag. Så det kan hende. Ja, det kan. Ja, henne. Nei, altså, men poenget er at, ikke sant? Tydelighet sexy, fordi min mor sa jo, etter hvert som du eldre, så går det fra ytre til indre kvalitet, dessverre. Men poenget, ikke sant, at ok, vent litt, fra ytre til indre kvalitet. Ja, det jo enkelt. Jeg må bare, det går litt sakte. Jeg har litt sånn, jeg slo hodet i mars. Jeg falt i dusjen. Sånn som man gjør når man blir eldre. Så jeg har sånn langtidssymptomer av hjernerystelse som slår ut på mye kognitive ting. Så det vil kanskje merkes underveis. Overhodet ikke. Jeg synes du har fått masse indre kvalitet de siste årene. Beklager avbrytelsen. Nei, fordi poenget at, ikke sant, jo, min mor hadde rett i det. Som sagt, hva skal du? Eller det går fra ytre til indre kvalitet. Og det handler om følgende vidunderlige faktum, det at ok, du mister sexappeal. Dessverre. Men ytre sett, men du kan få indre sexappeal for at du blir du kanskje kan bli en tydeligere personlighet med tydeligere selv, ikke sant? Du får mer ting på plass, du åpner seg rom i hodet ditt, ikke sant? Men du åpnet seg ikke noe rom i hodet ditt, Jan, da du slo det da, noen nye rom. Nei, heldigvis ikke. Jo, det kunne vært spennende da. Sånn da var jeg faktisk vært på en sånn ekstra MR-undersøkelse i går, så jeg vil få et eventuelt svar. Jeg har tidvis litt lammelse på den ene siden av hodet. Det kunne vært at du liksom plutselig fikk besøk av UFO-er og sånne ting. Jeg har en ting. Men jeg bare, som var liksom litt i kjølvannet av alt det vi snakker om, men som jeg hadde notert meg, og det var dette med usikkerheten, som usexy, ikke sant? Men utydelighet usikker. Utydelighet, og så snakker vi jo på en måte nå litt sånn i utgangspunkt av hva skal vi si, epoken 15 til 20 år i livet. Ikke bare det. Dette jo innledningen. Men vi skal dit. Vi skal dit, og så tenker jeg på den men jeg vil i hvert fall si det at den der usikkerheten som man kanskje blir tryggere etter hvert i livet da, som det heter, så blir man liksom så vil jeg si at for min del så det sånn at den usikkerheten jeg hadde i tenårene, den, selv om jeg har blitt tryggere nå, og friere og alt dette her, så kommer den usikkerheten tilbake. Selv om den egentlig løst. Altså på dårlige dager da. Og så jeg jo tilbake i den der usexige. For ellers så skulle jeg jo da, etter hvert som jeg blir eldre, bli tryggere og tryggere og mer attraktiv da. Ja, men du har blitt det, Jan. Tidvis. Men jeg vil bare si at det ikke alltid løst. Det ikke løst en gang for alle. Og jeg tror at hvis du har hatt den usikkerheten i stor grad som barn, tenåring, så ligger den der. Og det kan være man kan komme tilbake dit uten at man ønsker det. Så man må jobbe med det hele livet. Jan, mine damer og herrer, hender. Livet blir aldri perfekt. Nei, men det blir ikke det. Nei, det gjør ikke det. Og det tror man jo på et tidspunkt. Og det kan jo føles sånn i korte perioder, i øyeblikk. Men altså, det klart at det handler om jo, jeg tror at den store oppgaven for veldig, veldig mange mennesker, i hvert fall følte jeg det sånn, jo, for å komme tilbake litt til dette her, det å tvinge sin vilje på livet. Altså at du, jeg vil også ha et godt liv. Hvorfor det bare de rike, de vakre og de mektige som skal ha det fun, ha det moro? Niks. Og det tenkte jeg som ung, at jeg skal også ha det moro. Og jeg skal også ha sex, jeg skal også ha kjærlighet. Jeg vil også kanskje lykkes med noe, et eller annet jobbmessig, karrieremessig. Ikke sant? Altså, jeg vil også ha penger. Jeg håper å banne, men jeg skal ikke gjøre det. Hvorfor det bare de andre som skal ha det? Nei. Så som sagt, men det jo ikke sånn. Nei, ikke sant. Altså det jo ikke jeg tror jo ikke at de rike og de vakre nødvendigvis så lykkelige alltid. Bare ser ut sånn. Ja, altså
Jeg bor jo på Frogner, jeg ser jo de hver eneste dag. De fine biler, Jan. Altså, noe av De blonde, de brune, de slanke. De går i marka. De går i marka, Jan. Noe av det kjedeligste det jo så veldig fordomsfullt av meg å si, men jeg skal ikke utlevere noen naboer, men når jeg ser sånne barnefamilienaboer midt i 30-årene, starten av 30-årene, som har fått sitt første eller andre barn, og så de sånn friske og tynne, og de har liksom garasjen en slags sportsbod med kajakker og med alt som trengs, og så de liksom alt så perfekt hele tiden når du ser det. De oppe tidlig og ut på søndag. Og så har de et sånn grått hus da, som en sånn kloss. Fake it to make it. Men jeg tror de har det veldig vanskelig, egentlig. Ellers de helt bevisstløse. Du, det bare å slå opp i norske aviser, NRK, Aftenposten, alt det der. Det så mye om hvor trist og jævlig folk har det. Det jo de samme folkene som kjøper de der bokstavene hvor det står love. L-O-V-E. Og så har de i vinduet. Og da tenker jeg, hvis du har behov for å gjøre det, så kan du jo ikke være lykkelig. Home og love. Du har sett sånne bokstaver? Ja. Det veldig spesiell greie. Det spesielt. Det noen som har skjønt at dette Jeg velger ikke å kommentere. Jeg velger ikke å si noe. De må label seg selv som lykkelige, da. Muligens. Men nå jeg kanskje ute på villspor her. Nå var vi begge veldig fordomsfulle nå. Vi voldsomt fordomsfulle nå. Ja, men det vi alle sammen. Unnskyld til våre naboer, Jan. Jeg beklager. Her det bare gode naboer. Men vi sitter på Ekeberg, så vi har utsikt ut mot byen, så jeg betrakter på en måte hele byen som naboer da. Ja, byen min nabo. Gud, så vakkert. Og der det jo veldig mye vakre folk, og så det altså vakre folk i sjelelig sett da. Og så det mye, og så det noe grums også da, selvfølgelig. Mange som sliter. Alle i Oslo også min nabo, Jan. Dette vakkert sagt. Alle mine venner også. Men det jo det her at det jo det her med vi snakker litt her med å være glad og bli glad i seg selv og alt det der. Og det klart at man ser jo ofte ikke på folk om de lykkelige eller ikke. Men husker du at har du hørt det der, Jan, at folk har pleid å si at du må bli glad i deg selv før du kan bli glad i andre? Ja, ikke sant? Altså, du må ha ha oksygenmasken på deg selv først før du kan hjelpe andre pakka. Som de sier på ESSA Norwegian. Ja, men jeg tror veldig på at du må være glad i deg selv først. Fordi ellers så får du i hvert fall ikke noe kjæreste. Det sant. Eller du mener det feil? Nei, men de folk... Fordi du vet, jeg fortalte jo tidligere her nå at jeg fant jo ikke noe nå var jeg liksom jeg var jo heldig og fikk jo en del sex da. Det må jeg jo takke og prise at det ikke bare var et liv i onani. Men jeg fikk jo min første liksom, big low da jeg var sånn 5-26. Og liksom på veien mot big love da, den store kjærleiken, så sa jo folk til meg hele tiden at ja, men du må bli glad i deg selv for du kan bli glad i andre, altså underforstått at de kan bli glad i deg, men jeg skjønte aldri hva betyr det å bli glad i seg selv, eller for å si det på en annen måte, hvordan kommer jeg eller man dit at du blir glad i deg selv? Men det første, da må jeg bare spørre, har du opplevd å på en måte se deg i speilet da, og tenke at jeg en ganske bra fyr, altså? Altså, være sånn fornøyd med deg selv? Ja, men jeg 60 år, alvorlig talt. Jo. Men ok, du spør hva det betyr. Jeg vet i hvert fall at jeg noen ganger så tenker jeg, fy søren, jeg jævla flink. Og jeg ikke ser så verst ut heller. Nei. Og så det jo de andre dagene da, som ikke nødvendigvis der. Ja. Sånn at, men jeg kunne ikke ha funnet min kjære Thomas og giftet meg med han hvis jeg ikke var det spor glad i meg selv. Helt enig. Og jeg tenker noen ganger altså, selv i vårt lykkelige ekteskap
vårt problemløse, lykkelige ekteskap på Ekeberg. Til og med på Ekeberg. Ja. I min bestefars direktørbolig. Nei, altså vi har jo ulykkelige og vanskelige dager vi også, og jeg kan tenke meg at det meste av det kan spores til vår egen usikkerhet da. Altså hvis det de dagene jeg ikke er så glad i meg selv, så blir det mer problemer. Altså, men det var ikke noe svar på det du sa. Men i forbindelse med at jeg skrev da, den lille boka, hva heter den for noe? Om livet, for livet? Skal vi det er veldig bra. Om underlivet. Den heter Den lille boka om livet. Ikke underlivet, nei, livet, akkurat. Ja. Ja, interessant. Det er jo bare det er noen år siden. En 2018-utgivelse. Ja. Samme året som jeg giftet meg, faktisk. Akkurat, ja, det er så lenge siden at jeg klarer ikke å huske titlen. Men poenget er jo at i forbindelse med at jeg da skrev den, så tenkte jeg jo mye på altså, hva er det som skal til for å bli glad i seg selv når folk sier dette her? Og poenget er jo at du må være altså, du kan ikke forstå det før du har faktisk blitt glad i deg selv. Og jeg må jo ærlig innrømme at jeg også i noen dager faktisk er blitt glad i meg selv. Takk og pris. Men det er umulig å forstå det før det kommer dit. Og jeg tror at veien mot å bli glad i seg selv, som jo er helt i utgangspunktet jeg kan ikke bestemme meg for det, men det handler om å være tro mot egne behov og drømmer. Altså rett og slett tro mot det du vil. Og det er ikke at du alltid klarer å være tro hele tiden, men hvis du er mer tro enn du ikke er tro mot deg selv, så kommer du til slutt til et punkt hvor du blir glad i deg selv, fordi du aldri fullt helt har sviktet deg selv. Så, fordi mitt liv dessverre er jo ikke på vekk. Jeg har dessverre ikke 100 millioner kroner på kontoen min. Og jeg kunne lagt en hel liste her over alt som er dumt og trist. Men på tross av dette her så har jeg faktisk sånn, i sin alminnelighet, og når jeg har det bra, så er jeg glad i meg selv. Fordi du er ganske tro mot deg selv? Fordi at jeg har vært mer tro mot meg selv, mine behov, mine drømmer, enn ikke. Det tror jeg vi har til felles, for jeg er også ganske der. Så hvis vi jeg tror på en måte at hvis vi skal avslutte denne samtalen, så tror jeg det på en måte, altså det må være noe med at det her stå på, bli mer tydelig, prøv å være tro mot dine behov, lengsler, drømmer. Det er faktisk mulig å bli glad i seg selv etter hvert. Altså du må leve ditt liv og ikke andres liv, riktig, som er veldig vanskelig. Og den balansen der er jo, selv om vi nå er i ferd med å avslutte, så er den balansen er jo forferdelig vanskelig. Den er veldig vanskelig. Akkurat når vi spiller inn dette her nå, så nærmer det seg jul. Og bare for å skyte det er en sånn typisk tid hvor jeg føler at den balansen blir rokket veldig ved. Fordi hvis det var opp til meg, hvis jeg skulle være helt tro mot meg selv, så la oss møtes i jula og ha det hyggelig og spise ikke nødvendigvis ribbe, men la oss bare ha det hyggelig. Og så trenger vi ikke å gi noe til hverandre hvis ikke jeg har tilfeldigvis kommet over noe som det har vært fantastisk å gi det der til Lars Daniel, for da hadde han blitt så glad. Men ikke at jeg skal leve under det presset om at det er sånn det skal være. Da begynner jeg å leve andres liv. Og da er spørsmålet mitt, hvor er balansen? Skal jeg bli en sånn fyr som sier til familien min at nei, nå gjør jeg, ikke sant? Det koster en del å leve sitt liv da. Ta de valgene. Noen ganger så må man liksom nå begynner jeg på en helt ny veiv her, men jeg ville bare det er veldig vanskelig balanse da. Men det er veldig sunt å være seg selv. Fordi vi kan sette den lille boka om livet, som den jo visst nok heter, den handler jo egentlig, altså vi kan si prosjektet er jo å skrive om det å bli et friere menneske og i et fungerende samfunn, altså i et demokrati så handler det
mest om å frigjøre seg mest fra det fengselet som du selv har laget. Fordi vi lager fengsler for andre, fordi vi ofte, som du selv lever dessverre i for stor grad ofte de andres liv. Da. Men det er vanskelig og tøft å leve sitt eget liv. Da. Og så må man jo inngå noen kompromisser, eller mener du at man skal være helt kompromissløs? Nei. Det går ikke. Ja. Nei, men det går ikke, og det er meningsløst. Fordi vi er sosiale vesener. Vi er sosiale dyr. Ja, du blir fort veldig lite sosial hvis du ikke har noen kompromisser. Ja, nei, du må kompromisse. Fordi de du møter, er jo også mennesker som har behov, ikke sant, som deg selv. Og drømmer som deg selv. Hvor fortsetter vi neste gang? Da skal vi begynne på første kapittel, som handler om alderen. Vi skal snakke mer om alderen når det er mellom 15 og 20 år. Meget spennende alder. Det var det jeg begynte å snike meg inn på. Ja, det er den alderen hvor spennende ting kan skje. Det var den perioden hvor jeg 4 år var sammen med en dame. Ja vel. Før jeg fant ut at det ville du ikke. Ja, men da prøvde jeg det. Ja. Og vi er veldig gode venner i dag. Men nå skal jeg ble ikke hun fornærmet at hun trodde at du var sammen med henne, så ble du homofil? Ja, jeg ble jo ikke homofil. Det er jo veldig politisk ukorrekt. Jeg er veldig sårende at du... Jeg beklager. At hun opplevde det sånn, men ja, det var selvfølgelig ikke noe hyggelig. Nei. Det hadde nok vært bedre om jeg hadde truffet en annen dame. Ja. Ikke sant? Sånn, det hadde nok vært lettere. Men det kan vi snakke mer om senere, hvis det er av interesse. Senere, når vi blir penere. Ja.